Vi skal snakke litt om hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timene. Nå er det vel min tur til å begynne for en forbannet gang skyld. Kjære sekretariat, vurder min søknad. Hør da, jeg visste ikke at du var så sår på det. Selvfølgelig kan du få lov til å begynne, Tore. Ja, jeg er forbegynnelig. La gutten få begynne. Tusen hjertelig takk. Utrolig hyggelig å høre. Da jeg, det jeg skal fortelle, er ikke noe helt utrolig helt tatt. Jeg skal lage et kjapt resumé litt av, ettermiddagen min i går. Men begynner, det vil du. Ja, jo, jo. Litt sånn som Petter Skjerven lager sånne korte resuméer av lange historier, eller raske menn lager verdenshistorien på 5 minutter. Hva er det Petter Skjerven gjør, sa du? Han har noe på NRK. Hei, Petter. Hei. På NRK.no så er det sånn, se her, forteller Petter Skjerven om, Svartedauens historie på 5 minutter. Ja, det er NRK skole, det. NRK skole. Mm. NRK.skole, som jeg ville kalt det. Og i hvert fall så kan jeg si at jeg dro fra jobben, jeg kjøpte meg Fai-mat på en Fai-butikk, og da spiste... Butikk? Nei, det var vel mer en restaurant, men det var jo takeaway-ordningen jeg benyttet meg denne gangen. Det er jo sikkert Fai-butikk for det, da. Bare for å være litt sånn kvarulant her, da. Ja, ja, jeg tror ikke det er noe som heter Thai-butikken. Jo, det er det. Det er det som selger sånne katter som står og vinker. Blant annet. Ja, og de selger også kokosmelk og krydderier. Ja, ok, så en Thai-matbutikk, tenker du og på. Og basilikumbrus, det har jeg smakt. Det er, basilikumbrus? Ja, det anbefaler jeg ikke. Fy søren, kjemperart å høre. I hvert fall spiste jeg vårruller, og jeg spiste da en pad thai, som er da nudler med egg og scampi. Ja, det er en gamle, tradisjonell greie der. Veldig, ja. Har du smakt sommerruller? Altså det? Har du smakt sommerruller? Finns det? Er det humor, forsøk på humor? Nei, jeg tenkte, nå er det humorprogram fra Sagen, men sommerruller finnes. Jeg tenkte, er det sant? Eller sånn høstruller også? Det, vet du hva? Det har jeg ikke vært borte. Nei. Hva med vinterruller? Det måtte jo komme. Ja, det måtte jo komme. Jeg synes jo vinterruller høres godt ut. Da har du liksom gløgg og mandel. Nei, det er ikke det. Nei, altså du har ikke sol, gress og saltevann i sommerruller. Solkrem. Nei, det var ikke det. Men du har ikke løv, jakt og ryper i høstrullen heller, er det du sier? DJ Løv? Ikke nevn han, for han er ikke kjent nok lenger. Okay. Etter det så tok jeg meg en ettermiddagslur, som varte i cirka 2,5 timer. Oh, shit, man! Relaxing! Ja, sure thing! Yeah. Er det et problem for deg å stå opp da, etter 2,5 timer på ettermiddagen? Jeg er ikke noe glad i det egentlig. Det er noe jeg prøver å unngå. Det skjedde ved et uheld. Men jeg synes det er veldig problematisk, for man får jo så bustet over. Men du, bare litt spørsmål. Du tok en ettermiddagslur som varte i 2,5 timer. Altså, hvor lenge varer ettermiddagen, lurer jeg litt på nå. Altså, jeg vet jo at i prinsippet så var den fra klokka noon til klokka er 18. Ja. Men altså, du kommer jo ikke hjem fra før sånn 4-5-tiden. Nei, jeg gjør ikke det, men ettermiddagen min, den varer helt til jeg begynner med kveldsaktivitetene mine. Det er det som definerer kveld. Var det hekling og noe grann der? Ring doktor Elina og en hostelege, takk. I hvert fall, etter det så... Går du til hostespesialist, Bjørte? Ja. Doktor Host. Ja. Jeg må le. Jeg må inn igjen, men må jeg le meg selv da. Men ikke blir du syk selv, da. Jo, og etter det så tok jeg meg en tur på Druen med gode kumpaner her i Oslo. Hei, svirebrødre. Ja, svirebrødre. Jeg spilte billiard og gjorde alle de andre tingene man gjør. Nei, det gjorde du ikke. Du spilte... Shuffle. Jeg spilte det, ja, men det føler jeg er så vanskelig å forklare. Så jeg ser heller at jeg spilte billiard, for det gjorde jeg senere på kvelden. Men for en innholdsrik dag, du sovet 2,5 timer, spist thai-mat og lutt på Druen og spilt billiard. Hell yeah. Og da jeg kom hjem fra byen, så ristet jeg brød i brødriste. Din jævla drittunge. Jeg skal drepe deg. Man får jo lov til å si, jeg lov det da. Jeg riste brød, og så er det bare, fy søren, styggen. Du ristet brød, og hva gjorde du med det ristet brød? Det var ikke det du sa, han sa, så kom jeg hjem, og så ristet jeg brød. Jeg ristet brød når jeg kom hjem. Ja. Vet du hva, jeg stopper deg der. Jeg tror du er ferdig. Det er du som styrer showen. Ja, det er åpenbart. Takk til deg, Tore. Bjørte, vi går videre til deg. Ja, jeg var litt krank for tiden, så jeg gikk bare hjem, slapp av, tok kontakt med min andre fastlege, Dr. Øtker. Dette er ekte. Det virker. Ser du dogge på brillene? Det var moro. Det virker. Det er Dr. Brodvold er din første. Og så er det Dr. Øtker er din andre. Hva med Dr. Greve? Det er senere på kvelden. Jeg har kontakt med Dr. Greve. Og så spiser jeg en frossenpizza fra han da.
Og så så jeg på Arsenal som vant Champions League-kamp. Det var veldig gøy. De vant ikke Champions League? Nei, de gjorde ikke det. De vant en kamp de holder på med sånn kvalifisering. Nei, de gjør ikke det. Det er de gruppespill da. Ok, ja. Si meg ikke. Nei da. Alt er noe gruppespill først. Er det spill, er det cup-kull? Nei, det er gruppespill. Det er gruppespill, ja. Jeg har ikke så mye mer av det. Eller forresten, jeg så en veldig kul film, HBO-film, som heter Too Big to Fail, som handler om finanskrisen. Oh! Ja. Som handler om finanskrisen og fallet av ja, liksom Lehman Brothers, den store banken der. Det var en veldig, det var sånn dokumentardrama-aktig greie. Ja. Veldig, veldig spennende og interessant. Too Big to Fail. Whoa! Too Big to Fail. Oh! Yeah. Ja, så du anbefaler det? Anbefaler, ja. Absolutt. Ja, hvis jeg skal dele litt, så... Ja, du skal det. Jeg spiste min favoritterett spaghetti bolognese i går. Ja, har du vært i den italienske byen bolognese og sett hvordan de egentlig lager det? Nei, det har jeg ikke vært i, jeg har ikke vært i Italia. Nei. Er det en by, altså? Jeg vet ikke, men nesten alt er oppkalt etter byer. Lasagne, jævlig by, champagne, ja, by. Gnocchi. Gnocchi er sikkert en by. Ja. Parma. Ja. Ja. Jeg kom på flere italienske konsepter. Grandiosa. Ja, det er jo sånn. Ja, Grandiosa City. Det er nok en sånn litt mer skitten by, føler jeg. Men også så jeg litt på Filmplaneten. Yes. Nei, Filmbonanza heter det, med han Vegard Larsen. Kulturstripa. Hei, Vegard. Ja. Han er flink. Og det var veldig morsomt, for de viste da en, var en reportasje på en filminnspilling som var, jeg tror det var på Nordvestlandet. Det er en norsk film da, og da var han Kim Bodnia, han danske, han råtassen fra Danmark. Han var, skulle egentlig være skuespill på filmen, og hadde noen opptaksdager og så videre. Men så tenkte jeg, jeg vet ikke helt hva som skjedde, men plutselig så var han også innspillingsleder for filmen, så han gikk og Nei, vi må komme igjen, bevegelse i bakgrunnen! Jeg håper ikke mer! Så han var dritsint hele tiden. Og karakteren hans i filmen var også sånn sint, sånn der sånn alfa-male-type. Ja. Så han blandet innspillingslederrollen og på en måte den rollen han spilte ble liksom, gikk bare i ett. Ja. Så han stakkars, han regissøren var sånn jeg vet ikke, kanskje vi skal gi oss for i dag. Nei, mann, faen. Vi har dyrene, vi har menneskene, vi har bakgrunnen, vi tar scenen en gang til. Han, regissøren, jeg vet ikke. Kom igjen, mann, vi tar scenen. Ja, vi kan oppleggene, vi kan scenen. Så regissøren ville dra hjem for dagen, men de hadde dyrene, de hadde location, de hadde statistene. Vi har lyset. Men hva slags film fra Nordvestlandet med dyr i hovedrollen er det vi kan glede oss til? Saugeting, kanskje, eller noe sånt? Ja, altså, det var jo mennesker, altså. Kim Bodnia også i hovedrollen. Ja, men han har dyrene, sier Kim. Ja, men han har tatt bilder av noen dyr, da. Ja, okay. Det er jo dyr i filmer. Har du ikke sett mange filmer? Det er masse dyr i mange filmer. Batman, ingen dyr. Ikke still så kritiske spørsmål. Dette er siste 24-historien til Steina. Siste 24-historien til Steina. Jeg lurer på hva slags... Så var det dyr? Jeg lurer på hva slags dyrefilm som kommer, som er spilt på Nordvestlandet. Jeg tror det var liksom, fra vikingtiden eller noe sånt, så alle gikk i sånne raggete ullgreier og sånn, da. Om elg spilte i filmen. Ja, han er jo raggete, og han kommer fra Nordvestlandet. Han burde vært med i filmen. Ja. Det var en kjempehistorie. Takk for oss. Takk for oss. Ha det bra.